Da står jeg her foran den flotte pokerprat-veggen vår, og vi skal ta en liten prat med noen som står her bort. Sorry, jeg vet ikke hva du gjør for noe nå, men jeg slått ut av main. Jeg rakk ikke rafleturneringa. Jeg blokk, og nå har jeg lyst til å gå og ta meg en øl. Kan ikke vi to gå og gjøre en sånn... Vi har jo fått Jon Arne, en teipa sammen 5 euro, liksom. Det det eneste vi har fått. Hvis vi går ut og selger kameratid... Folk kan forlåte, vi kan være skriftestol. De kan forlåte å gi oss... Vi lytter til din bad beat-historie. Det en sjukt bra idé, Mathis. Så går vi barn etterpå. Helt rått! Er du med? Wow! Heng på! Det gjør vi. Kom. Her vet jeg at det bad beat-historier en masse de folka her. Det ingen... Vi bare løper sin vei, ja. Det mange som sitter inne med mye følelser og smerte, som gjerne... Og så de litt redd for å komme med bad beat-historien, for alle snakker så dårlig om den. Men det jo en menneskelig greie å få snakket ut om følelsene sine. Og for 5 euro så vi din bad beat-skriftestol. Det ikke noe enn det. Rønna så bra at dere kom til et dårlig intervjuobjekt. Det jo helt krise. Vi må jo, det må jo være noen som har lyst til å fordele en bad beat-historien. Vi går ut der da. Ja, kanskje bort på cash. Det. Vi må finne noen som sure. Det alt for mange som blie her. Åh, men se på Magnus Berggren, den syngende svensken. Det jo få som mer glad i eksponering enn deg, vet jeg. How many money? Vi bad beat-skriftestolen. Ok. 5 euro, så får du lov til å prate, og hvis det går for lenge, så må du legge på mer penger. Ok, I give you 10. Kjør på. Bad beat. Jeg har förlorat de 5 största potterna här ikväll redan. Och jag vinner aldrig någonting så det är synd om mig. Det är bara morro. Jag sitter ju med det trevligaste gänget, bästa bordet ikväll. Och fan vad vi sjunger. Long won't you buy me a Mercedes-Benz. My friends all drive Porsches. I must make amends. Sorry I'm playing. Jo! Aces 2 gånger på rad i main och ute. Jeg følger med deg. Ja, jeg følger med meg også. Ja. Og her, Roy Roy. Jeg har vært så heldig i hele mitt liv, og aldri hatt en egen bad beat. Jeg har liksom vært, aldri tapt en pott. Så, jo, men det ikke bad beat. Det ikke bad beat, dette. Det var bare jævlig bra spilt fra en FIFA Burler. 17 mil i første premie. Jeg sitter med et dampar. Skal jeg syne eller ikke syne? Store spørsmålet. Jeg tar valget, jeg syner. Nej, det gjør jeg ikke. Jeg reiser, faen. Det ble bare så mye på en gang akkurat. Men det også, så syner han også da. Obviously. Og vinner. Han traff kongen da. Jeg kunne fått rønner først da. Men det gjør jeg ikke. Så da røyker jeg 7 plasser før 250 000. Så det kan du godt si en sånn der... Mye skal du ha. Hvordan det med penger? Har vi nok til noen øl snart, eller? Det kan hende vi finner noen i barn også. Ja, i barn. Hva med Even Evensen da? Det er jo ingen som har mer bad beat historie enn Even Evensen. Even Finstad Evensen. Du har så lyst. Jeg kjenner få som sitter inne med så mye menneskelig smerte som deg, Even. Ja, det helt jævlig. Og jeg føler jo med deg. Ja, jeg jo. Ja, vi føler veldig med deg. Ja. Og for bare 5 euro så kan du fortelle om en... Kan du tømme deg for en bad beat-historie? Og vi skal lytte. 10. Sånn. Ok. Du burde ha ventet med å veksle... Du burde ha ventet med å veksle, Caroline, for kan jeg hatt Even kan komme til å prate lenge. Ja, men da kan vi få tilbake den 5 minutter. Ok, du får 5 minutter på okay. Å gi oss din beste... Det startet med at... Jeg ble liksom floppet esse, og da hadde jeg ikke så mye igjen, så jeg måtte få det på, og da hadde han floppet et sett, og så var det natta. Så det var som Matrix-filmen, bare at etter slutt så fikk jeg en kule midt i panna, og der var han. Du fikk feil pille, rett og slett, var feil pille. Took the blue pill, jeg skulle tatt the red pill. Uffa meg! Ja. Og så har jeg ikke vunnet en coinflip siden 2003. Men føler du deg bedre nå? Du fikk snakke om det. Føles det bedre? Ja, jeg kjenner loving altså, fra dere to. Det make my day.
Da, Caroline, da har vi nok til I hvert fall to øl hver, tror jeg, kanskje mer. Skal vi prøve igjen I morgen? Ja, vi får se hvor lenge de pengene varer I barn. 2, 3, 4, 20. Ja, det 40 euro det. 40 euro, det blir jo øl på det.